var i grunnen Olav Mjølhus som ga starten til det hele. Han opplevde en begravelse i 1965, eller hva det var, der de skulle kjøre kister fra Sandve til Falnes, og det var hest og trille. Og det gikk bak, og det var storm og regn, så det holdt 7 kilometer fram og 7 kilometer tilbake igjen. De var vel så blaute når de kom tilbake igjen at de kunne vri klærne. Da tenkte han at dette må vi kunne gjøre på en enklere og mer komfortabel måte. Og så tok han kontakt med indremisjonsforeninger og med kommunen for å høre om det gikk an å få til oppstart av et byrå. Så fikk han låne penger og fikk kommunen til å stille som garantist, og så kjøpte de en handomag som de skar ut veggene og sette inn vinduer og kors på taket. Det var jo litt vanskelig å starte opp til å begynne med, så det var litt flere styrere de første årene. Så de holdt på å gi opp etter 5 år. Men så fikk de mot til å starte på nytt igjen, og så kom Olav Mjølhus på at han kunne spørre Malvin Farkingstad og gi han utfordringen. Når jeg fikk spørsmålet, da hadde de ikke flere som ville prøve. Det var i 72. Og så kom de til meg med spørsmålet om jeg kunne tenke meg det. Men i og for seg så syntes jeg det var voldsomt skummelt, dette med døden og møte folk. Og ikke minst stelle dø, syntes jeg var litt sånn. Egentlig så ble det litt interessant likevel. For jeg så jo det at folk trenger hjelp på den dagen. Og i den tiden som lå framføre. Og skulle prøve med det. Og det så vi ganske snart at dette var et fantastisk arbeid. For vi hadde alltid hatt som et mål i livet å kunne være noe for vår neste. Etter vi har hatt en stille stund der og skal stelle den døde, og kanskje gråten har gitt seg litt, så spør vi kanskje, har du lyst og gjør en siste tjeneste, så kan du få lov å ta på en strømpe. Du kan få lov å barbere. Du kan få lov å greie håret. Du kan få gjøre en liten tjeneste. Og disse tjenestene og hele situasjonen blir vakker. Det blir så fint, og de glemmer det aldri. Og i den tiden så var det jo offentlig med minnemøte, kalte de det for, etter begravelsen. Og da folk brukte tid og anledning til å gå i begravelsen, da gikk hele dagen. Det tok de tid til å sette pris på at det var den anledningen, og de hadde et godt måltid mat. Og det var ingen som sparte på noen verdens ting, for i dag skulle det være. Det var slutten på livet for den de hadde båret fram. Og så ble det et minne som varte livet ut. Før var nok begravelsesyrket enda mer praktisk orientert utifra at en la folk i kiste, og en fikk ordnet transport til bårehuset. Men alt dette her papirarbeidet og sånt som følger med, det måtte de pårørende gjøre selv. I dag så er det mer en del av byråene sin tjeneste. Når folk ringer til oss og forteller at det er et dødsfall, så ønsker vi å få til en samtalepunkt, enten hjemme hos deg eller på kontoret. For en må finne ut av hvor skal seremonien være. Hvilken prest er det? Organist? Og skal det være solister? Ting som skal ta del for å gjennomføre seremonien. Og så skal vi innhente opplysninger som tingretten trenger i forbindelse med dødsmelding. Noen vil at det skal stå i stedet for blomster, så ønsker jeg en gave. Og andre sier like kjært som blomster vil vi gi til det formålet. En liten nyanseforskjell, for det er at de kjenner sine venner, kjenner sin slekt, og vil ikke
gjøre det vanskelig for de som ønsker å gi en blomst. Men samtidig vil de ha et signal om at de like kjært vil ha støttet et godt formål. Ofte når vi skal planlegge begravelse, så kommer det opp en del sanger som kanskje ikke naturlig hører med på programmet. Det er litt større muligheter til å ta andre sanger og ha andre sangvalg når en har en solist med på laget. Lars Haga, han sa det sånn at når jeg begynte, at det er ingen samtale som er lik. Det er ingen situasjon som er lik. Jeg har arbeidet her snart 30 år. Det er alltid noe nytt, alltid noe å lære. Det står i annonser at vi er alltid ikke tjeneste. Og det hendte av og til at vi var ute om nettene. Det var gjerne stilt i stova. For alle kom, den ene etter den andre kom. Så fikk de lov kanskje av og til at vi da hadde litt god tid. Og at de da fikk lov å si litt om ting de hadde opplevd med personen som var død. Og kanskje kunne vi lese et Guds ord. For det tok også brodden ifra døden. Det kommer mer og mer inn, dette med data. Med at det utvikles programmer som gjør det slik at en kan sitte hjemme og gå inn på hjemmesiden til de forskjellige byråene, og så kan en starte på en måte diskusjonen om sanger, om ting som en vil ha med i dette. Det kan ikke erstatte samtalen, men det kan sette i gang samtalen i familien. På en sånn måte at en er tryggere når en da kommer og skal snakke og ha konferanse for å planlegge begravelsen. Når vi samles i en heim, og der står ei kiste, så spør noen, hvordan skal vi forklare vår 5-åring eller 6-åring at hvor er bestemor henne nå? Så hadde jeg ofte ei appelsin i veska, og den kunne jeg skrelle og viste de, ser du den? Og så tok jeg skrelle av, og så fikk de se innenfor skrelle, var det et innhold? Altså skrelle, det er det ytre som var på bestemor. Men inni var det en sjel, og den sjela, den er nå i himmelen. Men skrelle skal vi legge opp i denne fine senga her. Og så skal den begraves på kirkegården, sånn at da har du noen plass du kan gå og tenke på bestemor når du er der. Men det indre i bestemor er ikke nede i molla. Det er reist. Men det å møte de som kommer, det er veldig viktig. For de som kommer er veldig forskjellige. Noen har et religiøse bakgrunn, og noen har ikke det hele tatt. Men alle er like verdifulle, alle er like unike. Og det er viktig at vi skal møte hver eneste en med omsorg, med respekt og med vennlighet. At vi skal hjelpe dem. Og det er det vi er for. Begravelsesbyrået er for alle som trenger hjelp. Og vi prøver å legge det rette, sånn at det blir best mulig for deg, sånn som de vil ha det. Det er viktig.